Bevege, Lina L. Jordan, 2018. Sommerfugleffekten. Sommerfugleffekten er at selv små endringer I startbetingelsen på kaotiske systemer, som for eksempel en sommerfugls vingeslag, påvirkning på været, kan føre til store variasjoner på sikt. Installasjonen laget av håndtegnede sommerfugler, tegnet på sidene av en gammel bok. Det klippet ut 999 sommerfugler. Tallet 9 betyr evighet, en sirkel, ifølge Østens filosofi. Installasjonen leker med lys, skygge og lyden av papir som beveger seg I vinden. Den store flokken av sommerfugler symboliserer kaotiske systemer hvor alt henger sammen. Stabile og ustabile krefter påvirker hverandre og gjør slike systemer umulige å forutsi langt frem I tid. Et symbol på at alt I verden koblet sammen I et stort system. Bevege, definisjon. Flytte på, røre, gjøre følelsesmessig inntrykk. I den østlige filosofien, forandringens bok, studerer man sannheten om forandring. Som for eksempel når natt går over til dag, en sesong går over til en annen. Alt sammenkoblet og I en evig tilstand av påvirkning, samspill og forandring. Som symboliseres av Ying og Yang. Hvor to tilsynelatende motsatte krefter faktisk komplementerer hverandre, og balansen mellom dem I en evig tilstand av forandring, symbolisert som en bølge mellom yin og yang. Og denne balansen påvirker alt I universet. Bevegelsen handler om bevegelse I rom, I tid og diskusjonen av ontologiske spørsmål. De interne forholdene mellom tingenes kausale sløyfer. Som et symbol brukes I dette prosjektet en sommerfugl. I et dynamisk system kan små endringer I de opprinnelige forholdene føre til en kjedereaksjon som på sikt påvirker hele systemet. Et kaotisk fenomen som gitt navnet sommerfugleffekt. Inn imellom. Det evige spørsmålet, hvor kommer vi fra, og hvor skal vi? Bevegelse et samspill mellom tid og rom. Disse to bildene skaper et mellomrom med et tidløs energi. Sommerfugler et symbol på gjenoppstandelse. Larven livet, kokongen døden, og sommerfuglen gjenoppstandelse. Vindtunnel.
En vindtunnel et kunstig rom som brukes til å studere effekten av vind som beveger seg forbi faste objekter. I dette prosjektet brukes det et langt tekstilstykke til å fange vind og lede den ned langs sidene, og skaper bevegelse både i seg selv, men også i mengder av papirsomme fugler. Inspirert av overvintrende monarksomme fugler, de beveger seg nordover om våren og trekker sørover for å overvintre om høsten. De overvintrer ved å sitte i store klynger på trærne. Dette illustrerer bevegelse i forhold til klima. Prosjektet undersøker interaksjonen mellom luftbevegelse og objekter. Vinden uforutsigbar i styrke og retning. Det skaper utallige variasjoner i bevegelse og form. Luften skaper et samspill av skygger, lys og lyden av sommerfuglvinger. Bevegelsene gjør sommerfuglene midlertidig levende. Denne installasjonen lager et rom mellom virkeligheten og fantasi. Når publikum som et fast objekt står inne i vindtunnelen og ser omgivelsene gjennom tekstilet, får de en følelse av å se et drømmelandskap. Du står i den virkelige verden, men får en følelse av det uvirkelige. Den kinesiske filosofen Zhuang Zhou hadde en drøm hvor han ble en sommerfugl. Når han våknet, var han ikke lenger sikker på om han drømte at han ble en sommerfugl, eller om sommerfuglen drømte at den var ham. Dette kaller man for tingenes forvandling. Descartes mente at man oppfatter verden gjennom bevisstheten, at alt i verden er indirekte oppfattet. Det betyr at verden rundt oss kan være virkelig eller uvirkelig. Vi er kjent med kunstneren Lina Jordan. Hun en norsk visuell kunstner basert i Bergen. Hun lager sine kunstverk i en særegen stil i sitt kunststudio Norway Stamp. I løpet av sin kunstutdanning i Europa og Asia har hun utforsket essensen av kunst i forskjellige kulturer, språk og samfunn, og opprettet sitt eget kunstneriske uttrykk. De siste årene har hun vært aktiv med utstillinger både i inn- og utland. Kunstverkene hennes har blitt samlet av flere museer, gallerier og privatpersoner. For eksempel Huaren Contemporary Art Museum, den norske ambassaden i Beijing, og så videre. Hennes bøker og kunstsigns blir solgt hos mange forhandlere, kunst- og designbutikker i Norge. For eksempel Bergen Kunstmuseum Kode, det hanseatiske museum og kjøttstuene, og dansk Illum Bolighus, og så videre.